Vi har vært og sett Rogue One. Ja. Og nå skal vi gå gjennom sentrum for å se Dr. Who's Christmas Special. Fordi de gikk på 2 forskjellige kinoer. Ok, Rune. Ja. 3 stikkord for Rogue One. Jeg er litt målløs akkurat nå, så jeg annerledes, mørkere, awesome. Ok, mørkere er jeg enig med. Og annerledes, for så jeg likte den. Altså, ok, men jeg har et par ting. Ja. Everybody dies. Ja, jo. Everybody dies. Nei, bare, det ser du heller ikke så ofte da. At liksom, det er liksom Martinsk over det. Hvis du skjønner hva jeg mener? Ja, absolutt. Litt sånn, nei, de dør jo ikke, og så... Nei, men altså, jeg forventet faktisk helt fra jeg hørte om hvordan dette Hvor dette var? Altså, hvordan prosjektet var. Fra og med at jeg hørte om det her, så forventet jeg at det kom til å ende ille for heltene. Ja, sånn, fordi vi ikke ser dem senere, liksom? Nei, ikke derfor, men fordi jeg føler det ligger litt i historiens natur, da. Det er jo en throwaway-replikk i episode 4, hvor Mon Mothma sier «Many Bothan spies died to bring us this». Og jeg føler det var litt sånn i den ånden at de bestemte seg for å lage det greiene, uten at jeg vet hva en Bothan er, da. Så kul er du ikke? Så rutinert i Star Wars-lore er jeg ikke. Det overlater jeg til... Nei, da? Ja, det finnes ikke dårlig vær, det finnes bare dårlig holdning i stunden. Ja, men nå har jeg sagt mitt, eller litt mitt, hva sier du? Jo, altså, jeg er jo ikke så glad i Star Wars, egentlig. Nei, det jeg likte The Force Awakens. Ja. Og det var mye på grunn av den kvinnelige hovedkarakteren. Ja. Altså, at det i det hele tatt er det i denne franchisen, liksom. Absolutt. Og det var en kvinnelig hovedkarakter her også. Ja, og jeg synes hun var ganske kick-ass. Ja, det føltes troverdig i hvert fall. Ja, litt sånn sinna. Men jeg satt og prøvde å følge med på det da. Jeg tror ikke den består Bechdel-testen. Prøvde å komme på det. Fordi at det er liksom bare gin. Men ja, det er jo hun... Mon Mothma da. Senatoren. Senatoren. Ja, så hun... Ja, altså vi kan jo påstå at hun og Jin snakket om... Noe som ikke var menn. Noe som ikke var mannfolk, men jeg synes liksom... Ja, jo, ja, greit, kanskje. Jeg vil påstå det uten at jeg satt og tenkte så hardt på det, altså. Ja, ok. For... det tenkte jeg litt på mest da jeg innså at det rett og slett bare er Jin som er dame i hele den gjengen der. Ja, så du mener det føles litt som en sånn token-dame? Ja, litt. Og det er jo litt rart altså, når hun strengt at det er hovedpersonen. Han blinde duden var kul da. Han var også. Ja. Kompisen hans også. Egentlig så var den full av awesome karakterer. Ja. Den filmen her. Ja. Liksom... er bare sånn... generelt litt sånn uventet, quirky folk. Og tilfeldige... Altså tilfeldigheter. Tilfeldigheter. Det er fint. Det er ingen tilfeldigheter når kraften er innover. Nei, selvfølgelig ikke. Hva har de gjort her? Kaféen? Det har jeg ikke sett før. Ting forandrer seg i byen din når du driver og forlater den. I Trondheim i byen. Ja. Når man klarte å holde torget bilfritt, da. Det liker jeg veldig godt. Se på det da. Den veien. Det er jo awesome. Litt i Munkegata, så langt det er mulig. Det der er Munkegata. Okay, Prinsens gate. Prinsens gate? Ja. Eller Kongen? Nei, det er Kongen. Det er Prinsens gate som går borti der. Det her er Munkegata. Munkegata. Ja, det kan vi. Så jeg foretrekker den framfor den... Prinsens gate. Ja, det er minst. Ja. Greit. Prinsens gate går forbi Prinsens kino, vet du. Nå ser jeg et venstre her. Nå begynner jeg å fryse veldig på fingrene, kjenner jeg. Skal vi snakke litt om Christmas Special når vi kommer ut derfra? Men vi må gå tilbake, for vi plasserte bilen vår på der. Ja. Ok. BRB. Ja. Ok, men... Vi skal vente til... Vi har gått over veien. Det er litt trafikk her. Eller synes du bare det er awkward å snakke til et kamera mens vi går blant mennesker? Nei, det er bra.
Det har sluttet å snø. Jeg har lagt merke til det. Nå ble det litt mer lys, men det er mest fordi, altså nå får vi sånn motlys. Ja, det går bra. Fordi vi har Nidarosdomen. Vi kan vise fram Nidarosdomen. Når vi nå først står her, mener jeg. La oss snakke om Darth Vader. Vi må snakke om Darth Vader. Ok, fordi i den originale trilogien så opplever jeg Darth Vader som en trassig et trassig lite barn. Ok. Ja. Et irriterende, trassig barn. Jeg er litt uenig. Han oppfører seg litt sånn i episode 4, men jeg synes han skjerper seg ganske mye i 5 og 6. Ja, kanskje. Altså det er jo, han er jo mye mer overspilt i episode 4. Ja. Ja. Både fysisk og stemmemessig. Men i Rogue One så er han mye bedre. Akkurat passelig truende. Akkurat passelig truende. Egentlig litt skummel. Ja, han er det. Ok, så Dr. Who da. Jeg liker double features. Hvis man kan, altså... Ja, det vi gjør nå? Ja, først en film og så noe annet etterpå. Jeg trodde ikke du likte det. Ja, det kommer litt an på. Fordi at det her føltes... Trafikk. Det her føltes litt som å først se en film, og så se en episode av et eller annet. Men, Dr. Who, hva synes du? Vi må snakke om episoden og ikke om det rundt. Nei, for det rundt var jo egentlig, altså det var greit nok, men det var jo episoden vi var der for. Ja, det rundt, jeg synes nesten det var litt unødvendig. Ja, men jeg tror noe av greia med at de hadde det med var at man skulle føle at man fikk... At man liksom fikk det man måtte ha betalt for, på en måte? Ja, for de kostet jo litt de billettene. Hva synes du? Jeg synes den var veldig artig. Ja. Veldig leken. Og så hadde den ikke noe sånn typisk egentlig juletema. Nei. De har jo av og til tidligere sneket litt inn sånn julegreier. Og det synes jeg blir så påtatt. Jeg synes det får være greit nok at det er en julespesial, men den trenger da ikke å handle så mye om jul likevel. Jeg vet ikke, den var morsom og leken, og det var veldig... de lekte, eller de pekte og lo, hvis du skjønner hva jeg mener, litt av superheltsjangeren. Yep. På en sånn måte, spesielt når det var på et punkt der hvor det går en sirene, og så Grant bare liksom. Det tror jeg ikke jeg har sett en superhelt gjøre før. Nei, ikke sant. Og så hele den der at de er sjalu på seg selv. Ja. Den var også ganske... Fake love triangle, som det heter på TV-klass. Fake love triangle. Det er det som skjer når noen har en hemmelig identitet. Ja. Jeg hater jo å kritisere serier jeg fremdeles ser på. Ja. Sånn rakkende ordentlig. Fordi jeg mener at hvis man skal gjøre det, så kan man like gjerne slutte å se serien. Ja. Men jeg synes jo at forrige sesong da, som det jo begynner å bli over et år siden, den synes jeg var overall veldig bra. Jeg synes Peter Capaldi gjør en veldig god jobb. Ja, han kom mer inn i rollen i forrige sesong enn han gjorde i første. Men jeg synes på en måte, jeg kan ikke peke på enkeltepisoder som var ordentlig bra. Hvis du skjønner. Finalen var veldig bra. Ja, finalen var veldig bra. Men jeg innrømmer det at jeg ser frem til å se en sesong til med en ny kompanien. Jeg synes ikke monstrene var så skumle. Nei. Det handler jo ikke om dem da, for så vidt. Men jeg synes liksom ikke det var... De sykepleierne var litt skumle. Ja, eller kirurgene da, som det vel egentlig var. Kirurgene. Der kan jeg forestille meg at noen barn som ser på dette kanskje vil synes det er litt creepy. Kanskje ikke har lyst på en tur til sykehuset med det første. Ja, men det er ingen som har lyst på en tur til sykehuset med det første. Nei, jeg er enig. Fokus var ikke egentlig på skurkene her. Nei. De var bare der for at helten skulle ha noen å slåss mot. Ja. Fokus var jo på samspillet mellom helten og den andre helten. Og love interesten og hans hemmelige identitet. Og det faktum at det var en doktor der også. Ja. Jeg likte den, altså. Først, når vi treffer en altså Ghost, ikke Grant, men Ghost, så synes jeg på en måte han var litt kvalm.
Men så når vi traff Grant igjen, og det var liksom hun dama, Ja. og du fikk litt mer sånn backstory til henne, så synes jeg det var... Da merket man jo at dette var en persona som han tok på seg. Ja, ikke sant? Denne episoden her var veldig i Clark Kent er hans egentlige identitetsskolen av hemmelige identiteter. Jeg synes jo det, da. Clark Kent er jo den ekte personen. Altså, de liksom tok den superhelt tegneserietingen og bare, nå skal vi gjøre det. Ja. Og nå skal vi gjøre det ordentlig, liksom. Det synes jeg var morsomt. Jeg er spent på den nye companionen, og hvordan de har tenkt til å få henne til å ikke bli Clara 2. Ja, jeg vet. Kan vi ikke få en mann snart? Ja, det er jo en ting da, men jeg vil... Altså, problemet så langt med både Clara og Amy har jo vært at liksom... Altså, det har vært noe spesielt med dem, liksom. Ja. Jeg savner Donna her. Ok, er vi ferdig? Jeg føler vi har sagt det som skal sies. Skal vi gå over veien først? Ok. Da har jeg laget en video i romjula. Det er ikke dårlig, bare det? Nei, jeg vet. Det skjer ikke. Eller det skjer ikke sjelden. Det skjer nå. Ok.